Det er en ny treningsuke så å si ferdig. Har en dag i morgen òg, men hvordan vil du oppsummere treningsuka her, som er da uke tre i syklusen vår? Jo, det er bra den. Fått trent godt og ja. Egentlig så føler jeg at selv om jeg har vært skada, så har jeg på en måte fått trent jævlig bra. Sånn at det har liksom ikke gjort noen endringer i oppholdet, da. Så jeg føler ikke jeg har falt tilbake i forhold til de andre, egentlig. Du har trent en del svømming og en del styrke på det nye treningsanlegget her nede på ved siden av stadion. Hvordan er fasilitetene der, syns du? Jo, det er ganske bra, egentlig. Det er liksom alt på én plass, sånn at du slipper å reise rundt alle plasser for å gjøre forskjellige aktiviteter. Og det syns jeg er ganske greit når du kan trene styrke først og gå og svømme etterpå. Ja. Får du starta restitusjonen med en gang, blant annet? Ja, det stemmer, det. Så jeg gjetter gjerne litt i mellom øktene, sånn at jeg får i meg energi, så. Ellers så var du jo også med på feltet i går lite grann. Fikk testa deg ut litt. Det så ut som det gikk veldig bra. Hvordan følte du det? Og det gikk veldig greit. Jeg kjente egentlig ikke noe til skaden, så jeg tror det at jeg blir 100% igjen til neste uke. Har vært her 6 uker. Nå er det 2 uker igjen, sånn cirka i hvert fall. Hva blir fokus nå de siste ukene før hjemreise? Det er altså skadefri, og så er det det å få trent best mulig. Ja. Bygger du opp det fysiske til å være på topp? Ja, i grunnen det. Det er sånt. Ellers så er det jo da 1.12. nå, sol og fint vær. Hvordan er det å på en måte være her istedenfor hjemme i kalde Norge på den tida her? Det er ganske greit. Jeg kjente merker det når jeg kommer hjem at det er deilig å være der nede i T-skjorte og slippe den jævla å være kald på føttene etter trening.